Ja, velkommen tilbake. Da skal vi snakke litt mer om teknikker. Altså, teknikker trenger vi på alle områder i livet. Og vi trenger teknikker for å rett og slett klare å gjøre ting. Og vi trenger teknikker for å klare å gjøre det mer effektivt. Og det kan være mange forskjellige måter å gjøre en ting på. Mange forskjellige teknikker, og noen er mer effektive enn andre. En ting som er helt klart når det gjelder teknikker, det er at det må øves på, det må gjøres igjen og igjen for at dette her skal bli effektivt. Og da kommer vi over til den første teknikken dere skal lære, endelig. Den mest populære teknikken som jeg bruker. Alle som går på kurser, de sier at den har jeg brukt på seg selv, og den bruker jeg på nesten alle pasientene sine, og nesten alle pasientene synes at det var en veldig god teknikk. Og den går rett og slett ut på hvordan en skal kunne klare å se mer positivt på livet. Rett og slett hvordan bli mer lykkelig. Det ser jo voldsomt ut. Skal vi virkelig kunne lære folk å bli mer lykkelige? Wow! Hvis vi klarer det, så er ikke det verst. Det har jo vært veldig fint. Og spesielt er det jo fint hvis vi kan bruke dette på oss selv, sånn at vi klarer å bli mer lykkelige. Dette hele kommer ut fra noe som heter positiv psykologi, som ble startet av en som heter Martin Seligman. Han var en av de som fant ut et begrepp som heter lært hjelpesløshet. At det var mye av det som skapte depresjon. Men så fant han ut at det er bedre å prøve å finne ut hva er det som gjør at folk blir lykkelige, hva er det som gjør at folk blir bra, i stedet for å finne ut hva er det som gjør at folk blir deprimert. Vi må jo prøve å komme oss vekk fra depresjon. Det hjelper ikke om vi vet alle mulige forklaringer på hvorfor folk blir deprimert, hvis vi ikke vet hvordan vi skal få det ut derifra. Så det var det Martin Seligman prøvde å finne ut av, den positive psykologien. Hva kan vi gjøre for at folk skal bli mer lykkelige? Og Seligman og teamet hans prøvde ut mange forskjellige teknikker, som var ganske avansert og virket veldig logisk at det der ville virke. Men så kom de fram til at den beste av alle, det var den enkleste teknikken. Enkleste var det beste. Og det kommer dere til å se om igjen og om igjen og om igjen på det kurset her, at det er de enkleste teknikkene som regel har den beste effekten. Og den teknikken heter tre gode ting. Og den kommer dere alle til å like, men selvsagt, dette er et verktøy. Det må brukes om igjen og om igjen, for at dere skal få effekt, og for at dere virkelig skal få det til. Teknikken går rett og slett ut på å åpne filtret. Altså, vi har et filter oppe i hjernen vår, i en hjernestruktur som heter Reticular Activating System. Den sitter inne i hjernestammen, og den tar seg av all den informasjon som kommer inn gjennom alle sansene våre, og hjelper oss til å være oppmerksom på det som er viktig, og filtrere ut det som ikke er viktig, det som ikke blir oppfattet som viktig. Så dette er et veldig viktig del av hjernen vår, filtrere ut det som ikke er viktig. Man rekner med at en av de tingene som er litt skadet eller litt dårlig i for eksempel ADHD, er at akkurat Reticular Activating System ikke fungerer så bra, at den blir veldig distrahert, det kommer inn veldig masse hele tiden, som man føler at man må ta hensyn til. Men det vi skal gjøre, det er at vi skal programmere Reticular Activating System på en veldig enkel måte. Altså den filtrerer alt som kommer inn, fordi vi ikke kan være oppmerksom på alt. Men det filtret der, det må på en eller annen måte få beskjed om hva er det vi skal slippe gjennom. Hva er det vi skal prøve å være oppmerksomme på her. Så når dere sitter og ser på denne videoen her, så har dere sagt ifra at i Reticular Activating System dere har programmert det på en måte til at nå skal jeg faktisk høre på det som han sier på den videoen der, prøve å lese det som står på powerpointene. Nå skal jeg ikke tenke på hvordan buksa føles mot knene mine og så videre. Det har veldig lite å si, men du kan føle det hvis du vil. Men det var ikke akkurat det jeg skulle konsentrere meg om nå. Nå skulle jeg konsentrere meg om videoen. Prøve å forstå det som blir sagt. Ja, ok, da har vi gitt en instruksjon til filtret vårt, og det filtrerer ut
andre ting som for eksempel lyder rundt omkring og så videre, sånn at vi kan konsentrere oss om det som er viktig. Men vi må på en måte gi det beskjed om det, hva det skal slippe inn. Og det er ganske logisk at filteret må få beskjed om det på forhånd. Vi kan ikke hele tiden drive oss fortelle det. Nå må du passe på det, og nå må du tenke på det, og nå må du slippe igjennom det. Og den der tror jeg du ikke skulle slippe igjennom, og den tror jeg du skulle slippe igjennom, og så videre. For da ville vi jo brukt veldig mye av kapasiteten vår på å faktisk filtrere det som filteret skulle ha filtrert for oss. Så filteret må fortelles dette her på forhånd. Det må programmeres, kan man ikke si. Hvordan skal vi få til det da? Jo, heldigvis så er dette en ganske automatisk prosess. Det blir styrt av det som vi er oppmerksomme på, det som vi gir oppmerksomhet til. Hvis man for eksempel har bestemt seg for å kjøpe en bil, og lurer på om man skal kjøpe seg en Mercedes, så plutselig så blir du veldig oppmerksom på alle Mercedeser som du ser. Når du først har kjøpt bilen også, så er du veldig oppmerksom på alle Mercedesene du ser, for du tenker, å ja, det er mange som har kjøpt Mercedes, gitt. Fordi det er en del av det du er oppmerksom på akkurat for øyeblikket. Og det som er det interessante, det er at hvis du fokuserer på positive ting, så åpner filteret seg for positive ting. Hvis du fokuserer på negative ting, hvis det er det du tenker på hele tiden, hvis det er det du gir oppmerksomhet til, alt som er negativt, så åpner du filteret for veldig mange negative ting. Så hvis den er opptatt av positive ting, så vil filteret slippe igjennom mer positive ting. Og dette der blir en slags spiral oppover. Jo mer positive ting det slipper igjennom, jo mer tenker du på positive ting, jo mer positive ting slipper du igjennom, og så videre. Og selvsagt, det blir det samme med negative ting. Og nettopp derfor så kan en gå ned i en depresjon. Hvis en bare først begynner å tenke på en del negative tanker, så slipper filteret igjennom andre negative ting. Du ser alt som irriterer deg, og så videre. En liten stund så går du nedover. Men mer om dette her i morgen.